Hei, velkommen til Alta og Nordlyskatedralen. Herifra skal vi ta en kort perletur til Breidablikk. Du går fra kirka og rett opp her, krysser E6 med fotgjengefeltet, inn på Karl Jonsens vei. Du følger Karl Jonsens vei til Midtbakkveien, så tar du til høyre. Og så følger du Midtbakkveien til Marielund. Vel inn i Marielund her, så kommer vi til denne snarveien, hvor det står skiltet til byløypa. Så vi følger denne stien delen av byløypa frem til vi er med barnehagen og finner en grillhytta. Når vi har passert den, så tar vi av inn i skogen her til venstre. Og så holder vi den gode stien her litt til høyre for oss. Går langs den lille tynne. Og da kommer vi frem til perleturskiltet på venstre side. Det var Breidablikk. Fin, lett luftetur fra Alta sentrum.